etter en hviledag her på Tour de Ski, så det sprint i Val Mustaire, kommentator i Adressa, Birger Løfodli. Hva kan vi forvente av de norske der på den sprinten? Etter startetappen så går det an å ha veldig høye forventninger til herre. Jeg holder Klæbo som stor favoritt i morgen. Og så må vi se opp for utlendingene Bolsjunov, Shanova, Pellegrino, blant flere. Men det er jo flere norske navn som kan hevde seg opp i toppen der. Og så er jeg mer bekymret for damene. Det var jo ikke godt nok det som var levert på lørdagen. Du har skrevet en kommentator i Adressa der du skriver at du savner en mann. Hvem er det, og hvorfor? Jeg savner Petter Northug, skriver i en kommentar i dag. Og det handler ikke først og fremst om det sportslige. Petter Northug har jo ikke gjort noe her på 3 år. Men typen Northug, det å ha han her, det er et savn, og det var merkbart i helga. Så kan du selvsagt ta med på det at han har ikke vært her de to siste årene, men da har han tross alt vært her på den måten at han har fortsatt vært aktiv. Det har fortsatt vært håp om at han skal komme til mesterskap, at han skal prestere. Sånn som i fjor i Tour de Ski, som han ikke var her, så handlet det mest om Petter Northug, om krangeren etter vrakinga, om han skulle komme tilbake, om han kunne rekke OL-form. I år er det over, og det er merkbart. Det var Ronar her i Mixzone, der vi journalisterne oppholder oss i helga. Trøkket er mindre, og jeg tror at den totale interessen, den vil søkke, spesielt i Norge, på grunn av at Northug-æraen er over. Og så kan jeg si at det har vært kunstig høyt de siste årene. Jeg tror at det nå er mer tilbake på et normalt nivå. Ja, det var Petter Northug det, men Birger, hva syns du om det vi har sett av Toren her så langt, kanskje spesielt med norske øyne da? Nei, som nevnt tidligere først, så var det jo veldig bra norsk innsats på sprinten. Klæbo viste at den er i form, og så henger den litt etterpå distanse, så vi på søndagen. Jeg tror han kommer til å vinne i Val Mustaire på sprinten der, og Klæbo blir vår største favoritt i sammendraget. Litt mer bekymret på kvinnesiden, spesielt på sprint. Men det er Østberg der da, som jeg tror vi må satse aller mest på. Men vår mann blir Klæbo først og fremst, så får vi virkelig håpe at han fullfører denne turen.